Ok. Så hadde jeg det for at jeg har en bønn, og vi åpne Galaterbrev. Så skulle vi be sammen. Takk Herre Jesus for jeg vet kunne være sammen i morgen. Takk for alle som her. Alle familiene som ombå her. Takk for at tøy nøye som vi vakna i morgen var spildernutt. Takk for det som å få et spildernutt, rent glas, fruskun, kaldun, gullreinen vattnet, å drekke fra det hver morgen. Kan du si vi åken atter det, gjør det nødja mulighet å genge og fylgjast vi mer. Lukka mykje hva hendi i jar, lukka mykje hver omstående liv i okkar så kommer til vi en nødjare dåse, nødjum glase av vattnet til okken, kvann morgen. Hjelp okken å tega glase, hjelp okken å tega rester fra jar og røyna drekka til, men det friska nødja fra ter kvann morgen. Hjelp okken å liva. Hjelp okken å liva livet til fullnar. Samma vi ter, samma vi kan øren. Hjelp okken å være verlig og gjøre andalige livet. Hjelp okken ikke å tega skuespill på hva vi leder som om alt er nek bedre enn det verlig Hjelp okken å være åpen, hjelp okken å være autentisk, hjelp okken å være ekta. Alle sånne her som kommer. Hjelp okken å tåre at vise okkara veik og suger. Det her som det haltar. Lukka vel som vi do er vise okkara sterk og suger. Og her som det gonger vel. Bia her om å løfte meg å være en slik samkomma hver vi er fullkomlig ekta i. Og så okkara tørv at her og okkara nøren. Bia fire Hese nødje røyene som vi byrja i det, vi kan lade brevene. Takk for at det er underfulle brev. Takk for det søvelige hvordan nek mennesker samkommer. Og heila bygder og bøyer og heil land sett i fralse og kjøkken dette brev. Og vi byrja her, jeg vet må lære nægge at vi her og are. Vi har stora forvantningar at Herre Jesus skal du for det gjøre i kjøkkenet for brev. Og i Bibelen til å hjelpe mer som talere og i sin brev at tale sannleikan og at du gjør mer nøye og styrke og gå og helse til at bære sannleikan i sin brev fram. Be Jesus om at ta vi hitje atter om du bøyer vi å komme og om vi er her. Vi kan hitje atter om et år og si det kviler et fralse iver hese samkomne. Det finnes jo egen oppfyrir hvordan dyra barst det fullkomne versk som du gjør til krossen be samtidig som frelse flyter iver okken, så skal heila leitje være det som vi standa av. Og frelse gjør okken enda større langsel at liva rein og ekta og heila liv. Liva så leis jeg vil ikke misbruka frelse til at jeg kan løyve at livet som vi vilja og misskilja og misbruka frelse. Men at skilja frelse ser du fri at elska til enda mer. Og at tjena hver øren enda bedre. Og at livet enda reinare og enda mer ekta og åpe. Og at innsutja hvordan jeg vil ha bruk for hele andan, kære hele andan som og jeg kom på Jeg vil ha bruk for det her at livet uten kraft, at genga uten fotosporen, jeg vil ha fyllt at hun styrst. Prys og ære til navn, Herre Jesus. Amen. Galaterbrevet. Til brev. Til det første som jeg kan si.
Galaterbrevet er brev som skriver til Galaterer. Minst for noen år siden fikk jeg brev, håndskrivet brev fra ommemønne. Når jeg var noen døye. Det er noe særlig at jeg får et håndskrivet brev. Vi bruker SMS, og vi bruker Facebook, og vi bruker teltepost og alt det. Og det er noe annet at holde et håndskrivet brev i håndene. Og særlig fra folk som vi vet eller gode i oss. Et brev fra omme. Det er fantastisk. Og han blir en gammel. Da han skriver etter brevet. Og håndskriften, selv om hun har en vekre håndskrift, så ser man av håndskriften at nå börjar rista sig sint. Så L-ene og J-ene var ikke så vøker og rista sig sint. Men brevet var til moin. Brevet var personligt. Brevet var skrivet i kjenslen. Brevet var skrivet i djup om kærleika. Brevet var skrivet fra en kvinne som fra at jeg var en liten smådronker har elsket meg utrolig høyt. Hever tidsi seg av meg, hever ahua i min liv, brente fire hvordan jeg unge maveren, som nå er blivet en vaksen maver, måtte være klara det i livet. Brente fire, jeg sutja henne mannen som hon har oppalt. Det kan rattar avkjører. Det kan rett sti i livet. Et etja til åren hon forvujere hos den unge mannen er fyllt oss for Jesus. Veldig ofte tar vi komma til Nya Testament. Så fer det så veldig lattelig av akkurat varron der de slå på Galaterbrev. Og gløyma at han som har skrivet dette brevet har lika større kjensler for han som har skrivet det til som om meg for mer. Og er noen døg. Da vi kommer til Bibelen på handamaten, så blir Bibelen ikke bare en bok som vi bare leser lattelig og fære lattelig iver årene og syner som om at det var lengst igjen og har ikke åkne å gjøre. Det Galaterbrevet er eisen skriva til åkken. Men for å skilja kraftene i brevene og tøtningen som brevet hever og i okkara liv i det. Og at bådskapen er i brevene skriver eisen til okkara det, så er det området for okkara skilja hvem brev var skrivet av, eller hverjon brev var skrivet av, og hvem det var skrivet til i sånne første konteksten, sånne første sammenhengen. Og så er det her det herfra og til okken og i det, og sier, og i ljósen av det som Paulus skriver til Galaterer. Og vi skilja tarra omstøver, og hvor han skriver som han gjør det, og tøttningen av sannleiken som han lærte. Han skilja det her bedre, og så han teger det til okken det, og sier, hva kan du vite lære av tog? Ta ferdig ved det slagkraftene enn jeg har liv. Og det er så ikke jeg som en oppgave her og her, at gjøre vi Galaterbrev. Galaterbrev er et så fantastisk brev at jeg kan bare si beina ved, jeg kunne godt brukt flere år på bare Galaterbrev. Og jeg får øyelig ofte føle, og jeg føler langt nå, hvordan lydig er dykker nyer i disse 6 kapitlene, selv om jeg har sett et helt år alt til etter. Så store sannleggen røyer. Og det er så nek som jeg får lebe om, som vi kunne nevnt, men som ikke er tøy til, og heller ikke kanskje i en kontekst som man sankommer jeg kommer inn av. Hvis jeg har en bibelskole, så er du ferdig inn av kanskje flere andre ting som ligger sin gypre.
men som jeg har valgt fra at ta seg om og diskutere så reelle nekv. Galaterbrevet er skrivet til galatarer. Galatia var en landspastor i Lutla Asien. Lutla Asien var det navnet som var brukt om den heimsparten som det eiter Torskøye. Og Galatia landsparten la i sunnare helt av Torskøyen, ut mot strandene, mot Mielhavnen, og inn mot strandene her som Libanon og alt det møtes her i det. Og landsparten får rettelig lengt norretter inn i landet, og i fjalla omkvarren her, fjalla samkommer, var det som Paulus skriver i til her blant folk som bor i fjalla land. Det kjenner vi til, jeg synes. Brevet er fyllt av livsombrøydende sannleikon. Bådskapen i Galaterbrevene er en bådskap som kommer helt inn i tjattene av livene. Og som djever mannen og kvinnen nytt dyrve at trakke ut i til landet som eiter frelse. Ur en landet som eiter lovlæra. Ur en landet som er ho at binda nyer og gjør dere først. Få dere genge med ringar sannviske. Få dere ångande verd eller gå nok til å kunne litte høyde opp og fylgjast ved Jesus. Fra tog inn i et landet hver lunsjen er løster. Inn i et landet hver han maler for dere at det versk som Jesus Kristus har gjort av Golgata krosset for dere nok. Og vi kunne trakke inn i dette landet, som er det frelseslandet, at få egnet opp for at lunsjen som har bundet i okken, synderen av lunsjer, sprangt der opp, ta i blåe nærmvitter. Og vi løst, vi sett fri. Horan av fengehusen sprangt der opp, og han bjør okken ut. Jeg fylses vi ser. Samtidig som han sier, men frelse er å gjerast en nødvendig træler er mer. Men er en gover Herre som gjør deg liv. Frelse er ikke at bare trakke ut og si nå har jeg funnet en billett til himmels, nå kan jeg bare leve og lade som jeg vil og så ikke til himmelen. Galaterbrevet tegur eisne her til hva det sier. Frelse betyr eisne at jeg frelse jeg velger at livet mitt liv heilagt sammen med Gud. Bådskapen i Galaterbrevet er kolvelt negv mannaliv. Galaterbrevet kolvelt til liv Martin Luthers. Det er medan han leser om brevet at han sa at det var rett for styrvig trygg som setter mennesker fri. Det var Galaterbrevet som gjør det at medveren fikk egen og fire de store sannleikene som uthøy at det var rett for styrvig trygg. Det var bådskaperen av fullkomne verset Kristus her av krossen. Utan neka som helst menneskeligt uikast som var grundsteineren under lutherske reformasjonen. Det er Luther tørte at trakke ut og sige til Kristus pluss ikke annet. Til ikke Kristus pluss sakramenter. Til ikke Kristus pluss gåversk. Til ikke Kristus pluss at blega penger ned i peningakistene for at du kan være bjerg av noen mer år og kjørskelten. Til ikke Kristus pluss at loja prest eller pava. Til ikke Kristus pluss at nøye seg sida bunden i en kyrkje og høyre året lyser av latyne et mal som slett ikke kjenner. Til Kristus pluss ønske.
ikke annet. Setter mennesker fri. Luther har stor kærlighet til Galaterbrev. Luther var gifter Katarina van Bora. Han har vært munker, breit her tradisjonene. Hun har vært nonna, breit her tradisjonene som bant deg at ikke kunne trakke ut i fralse av å være gift, og de ber å trakke ut i fralse, funnet på en annan. Men Luther kallar i eisen Galaterbrevet konesønn. Han sier at jeg har brukt så mange tøyer som brevnen, og det er så karst. Galaterbrevet er min Katarina van Bora. Det var kærleiken som Luther heier til dette brev. Jeg vet ikke om det er sagt hvis jeg sier at Galaterbrevet er min I flere år undervist Luther i kjøkken Galaterbrevet. Var grundarskjønneren under lutherske reformasjonene. Men ikke bare til. Det har børst eld i mannen og kvinnen, oppkjøkkenen, at det ikke 100 årene, så Jan Luther underviste Galaterbrevet. Lykke til den dagen i det. Undervisningen av hessen brevet har sett nekv menneske fri. Og det er en innganger til Galaterbrevet. Jeg kommer til å si noen ting bare om brevet. Vi får ikke inn i sjåvan teksten at utlegge han i det. Derfor jeg kommer. Men jeg husker meg at vi bare ligger og låser til første 20 versen eller så. Så la oss slå på Galaterbrevet. Og jeg får ikke det kunne ha Bibelen vi er til i bokform, eller vi er til i hessen formen. Det kan gjøre det samme, men det er godt å kunne fylle vi i teksten. Til som AHA er, det er ikke en penn og papir vi, hvis det er ikke at fylle vi er sånne mer og tenke notater. Så det er velkommen til det. Galaterbrevet, kapittel 1. Paulus, apostel, ikke av mennesken, jeg helder vi noen mennesker, men vi Jesu Kristi og gode feir, som reste han opp fra henne deg. Og alle brødrene og i tjamer til samkommerne og i Galatia. Nå er vi tikkun og frigjør fra gode feir og herre okkara Jesu Kristi, som gav seg sjølvan for synder okkara, for å bjerge okkara ut ur hans nuvrande ønda heime, etter vilja Guds og feir okkara. Hon er vært dård og i alder og at det er over. Amen. Jeg undrest av at jeg så kjøtt lette deg vende bostor fra hånden og kattla i tikkun vi nøye Kristus her til anna evangelium. Som tog ikke anna best nekrer og i vittla tikkun og vilja rengsnikva evangelium Kristus er. Men så vidt, edla angel av himle, kunngjør tikkun anna evangelie enn det, som vidt hava kunngjør tikkun, han vil bannaver. Så, som vi over har sagt, sier nå oppater, kunngjør nekar tikkun anna evangelium enn det, og i tid til å tige vi, så vil han bannaver. Taler jeg nå mennesken til vildere eller gode, eller røyne at toknas mennesken, røyne at toknas mennesken enn, så vær jeg ikke tjenere Kristus er. Så, for at det toneleie i braunen beina ved, Galaterbrevet er skrivet av Paulus i apostelen, til samkomnar i Galatia. Bakgrunden til samkomnar i Galatia leser vi det om i Apostelsøvnet 13 og 14. Jeg får eisne binda til her sammen i øren talen. Vi vil ikke bruke til tog akkurat til det i morgen. Men av første missionsferiene som Paulus og Barnabas får, ta løt og hendene av der i Apostelsøvnet kapitel 13, og ta sendte der ut.
Der første sankumner som tar kommet til våre sankumner som lytja i Galatia, og det var sankumner i Antiochia, det var sankumner i Iconium, det var sankumner i Lystra, og det var sankumner i Derbe. Det er 4 sankumner. Legg meg til i vers 2, hver han sier til sankummer nær i Galatia. Så han skriver til flere sankummer. Det er ikke bare en sankummer han skriver til. Det er en stor diskusjon i middel bibellærere. Det er ikke tog å komme snakkende til. Akkurat hva er det for sankummer som Paulus skriver til? Til en som eier den norrere galatiske teorien, eller onker heldur at Paulus, eller andre har grunnet sankummer langt norre i Torskoinen og Lutla Asien, og til ter sankummer. Eller onker andre heldur, nei, til sankummer som han tar seg i Sur Galilea, som han skriver til. Og det også, kan det ikke det samme? Jo, faktisk. På en måte, men ikke for bibellærere som det gyper inn i det her. Det er ikke noe til å gjøre nærværsbrevet skrive, og ljósen er hvordan du leser i søvlet og i Galaterbrevet, kapittel 1 og kapittel 2. Og ljósen er det som vi leser i Apostelsundet 13, 14 og 15, og hvordan samsfører det her, og så videre. Vi får ikke tenke tog at komme inn av alt det. Men det gjør mån til kan man huske om når brevet skriver. Hvis du helder det til ene teori, så kan du si at kanskje Galaterbrevet eller det første brevet som Paulus skriver er omleie år 24-48 her alene. Men hvis du hekker til en teori, og i ljósen er til søvlig gongene så er det kanskje skriver for en 6-8, men vel 20 år settene. Og det er hatt der som bibellærer diskuterer rettelig enn. Jeg heldur at det er orelevant for oss som sankomma og det som vi skulle gjøre her året. Det får ikke bruke sånn at vi opp at det. Men hvis det er hoa for meg å vite om det, så er det ikke velkommen å ta seg med om det. Så kan jeg peke til noen bøker som tar seg om alt det, hvis du vil granske det mer. Endamålet vi kan lade brevnen hettar at Paulus byrjar seg sankommunar, og han predikar evangeliet om Jesus Kristus som einast av ved til frelse. Så nekre jøtar som blivende tryggvande, som blivende kristner, kommer inn i sankommunar, men de har ennå ikke slept jødadommen. Og de byrjar å lære i sankommunar Galatia at hvis du skal bli en tryggvande, så må du først halda Moselov, og alle teir signer fyrir jeg var godkjenner av Jesus. Så det er en falsk lære, det er en skeiv lære som er kommet inn, som gjør til at de må byrja å gjøre versk atter for å kjenne seg godtekner av til verset som Jesus gjør det, Golgata krosset. Vi gjør noen. Det var folk kommet inn i Sankt og Galatia som søtte om det søtte akkurat på tammaten, det videre det ikke. Som jeg har sagt før, tar vi leser seg brøvene, så tåser høvender inn i situasjoner som vi ikke vet akkurat hva det er. Vi vet noe lunta, grunn av det som han skriver, men vi vet ikke akkurat hva det er som henne sier. Men Galaterbrevene så ikke det nok så klart. Og til dette er at det er ikke nok bare vi til verset som Jesus gjør det av krossen. Det må eisne halda der jødiske syner, det må at det kan omskjere, det må halda lovene, det må gjøre ødelstingene, og da det gjør det her, pluss det at det sikker var Jesus, så for god at det er imot det ikke. Og Paulus sier, nei, hatt er ikke evangeliet, hatt er et annet evangeliet. Vi må komme atter til det evangeliet som vi første tog predikar om. At det er Jesus pluss og ikke annet. Så tog er det at da vi leser Jøkken Galaterbrev, så har vi kjenslen av at Paulus var herre, altså til det er løyper etter dem. Men kunsten vi har lest Galaterbrev er dette, at vi tok seg Paulus brenner for dem tryggvande Galatia, men han skriver faktisk ikke bare til de tryggvande, disse elskede og brødrene og systrene som han har brukt snakket tog sammen vi. Men han skriver eisende og i hessen brevene beinleis etter hessen lielæreren, hessen lovlæreren som nu kommer inn. Er det vi? Så han skriver til Galatere, men han skriver til sånn elskede, som han elsker så rævlig nekv. Men samtidig så teker han i brinken hin, og han ryster der oppe av vekken. Og det er blandet sammen inn i teksten. Og i
Galaterbrevene. Og til tøy, han sier, så at det er så kjøtt, la den vidla borster, så det tøy så frem bant etter timen, og sier, hva feiler det kun? Og tøy så teker han i brinken av timen, og han smekker opp mot veggen, og sier, hva bytler det drikken inn? Jeg kommer og legger til versk, så vidt jeg prædika. Tøy tonen i Galaterbrevene, øyelig strammer ofte, og herrer, men han underleggende en djuper karlæg og som brev. Karlæg ikke alltid bare kunnande, det alltid så deilig. Karlæg eisen vi først at teg ui og sier at det blir til. Som vi sier det fire i Galaterbrevet. Tøyen flyr sted. Så kunne det ikke lade være vi der Paulus skriver dette brevet til en samkommer som han elsker sin ek, til han bryr i disse samkommerne, eller disse samkommerne. Han bryr i der. Han og Barnabas. Og henne som var vi om affærene. Han brenner for dem, han elsker dem. Så kunne det ikke lade være vi at jeg ser det i samband med sjølvan og åkken som bryr av løftene. Og jeg husker her at nå for 11 år siden, 12 år siden, så begynner vi hese samkommene. Og jeg elsker hese samkommene. Jeg elsker alt som ganger i hese samkommene. Alt som høyre til hese samkommene har vi en djup langsel å bia for og å være og en måte som vi gjør det å bruke alle disse tøyene som bruker her oppe at øys og Guds iver åkken. Jeg ser denne samkommende stående det er som å få sitt første baden. Jeg tar ikke om versene, jeg har ikke fått versene der. Men jeg tar bare om det her at jeg føler pynene av kærleken til sin egen bøten. Og de har også om det tøyene og det orskene og alt hva det koster. Så det allikevel ikke verst. Det ikke at måte vi oppmåter til glede og til kærleken som vi får fra okkara bøtene. Så er det eisen vi en samkomme. Og så husker jeg så at en av fer så kommer han dæveren ta i tøyen kjemmer og løftene Lio. Og tøyverer til okkona færa vujar. Jeg skal ikke bensjen, vi tok ikke som affæra når jeg sa det. Men til realiteten av løvnen, om det så vil en kiste, er vi born ut, eller hva det så vil, det vil åren. Men husker det så at jeg færen ur løftene og under færen, og under færen som kanskje var vidt til at stående hese samkommene. Men allikevel så lykker mye hver ende og hese ver om en færre omkring ærestene så fer alltid hesten ahoen av være fire løftene, hvordan gonger heima, hvordan jeg halda dit, hesten bådskapen oppe om frelse som Kristus har sett okken inn i. Og så hører jeg tøyende om at her andre folk kommet inn i samkomna som begynt å komme på talerstolen og begynt å predika. Kristus ikke nok. De må få atter til å holde regler. Og en bådskap blir predika i samkomna kan folk være bunten atter. Kan frelser det ikke vekk. Folk føler det som en byrre at jeg skulle takne skottet. Tid at det finnes brev fra mer. Hva er jeg ut i brevene hei rønt av lust hvordan jeg og hvor står han kærlega. Jeg har disse samkomne. Men jeg er sannelig for jeg etter til en person. Det er bedre å lade affære seg det at jeg kommer her på en. Og jeg tidser som menn der fysisk og halva der av.
Det är nog kört, det är meldt över. Men hade känslan som vi har. Hade det som Paulus följer. Vi kan ta bra. Det är äkta tid. Det är inte bara brev. Det är något som vi följer. Men det som jag älskar vid Paulus det är att ja, det är syndra fokus och hettar att jag börjar i samkomna här på och det är män som kommer in och har sagt att det är inte nog vi verste Kristus av krossen og tar her sjån det er sett spurningar vi Paulus vær han noe veldig apostel han for å ta som det vi får inn alt det vær han noe veldig alutende vær han alt det her så det er spurning vi personen og det er spurning vi bådskapet som han har pratet om men Paulus legger ikke han ut her han kviller som ikke han ut seg selv at han var ikke for han kjenner det kattel som han finner til at det var så mye størst. Men det som han virkelig brenner for, noe som utenfor seg selv. Han legger ikke ui om det kostar mer, noe særlig. Men det som han virkelig brenner for, det at Jesus Kristus vil drige gjennom døyke, og vil vannvirter, og folk vender seg fra Kristus, eller til Kristus, på en måte som filter av øtta. Det er det som han brenner for. Og det er det som jeg brenner for. Jeg er ikke lagt sånn oi om folk hadde spilt meg ut og sett spurningar vi med, og hvor jeg om en person, og så videre, og med kviler i meg selv. Men jeg er sannelig barst for bådskapen om Jesus Kristus, og hans har fullgjørende versk, som setter mennesker fri. Det er det som Galater Paulus nu sier om. Paulus husker ikke seg om seg selv, selv om han gjør synder til det. For jeg stedfester at han bådskap som han prediker er han har i bådskapen, men han brenner for Jesus. Og det er det som vi eisende eier gjør. Da gjør høves bådskapen og i Galaterbrevnen i hessen. Spurningen er, som Paulus spør Galater i hessen, skal du først blive jøde for å blive en kristen? Det er faktisk spurningen. Altså, måste du komme her til hva du først skal halda alt det som jødedommer lærer for at du kan være godkjender av god. Skal du strøyast for å være godkjender av god pluss det verset som Kristus gjør det av krossen. Og Paulus sier som det er faktisk bare tvær muligheter at livet på. Fyrre muligheten til dette er at mennesker røyner er samføra god. Vi går om verskon. Vi har halda lenga lister av hva man skal og ikke skal. Jeg samfører god om at nå har vi strust og strevast og gjørst så utrolig at det er godt ved god. Nå skal du sørge for at jeg kommer mot mer. Edla, jeg håper det for at jeg kommer mot mer. Jeg vet ikke, jeg må stå, jeg skal kanskje gjøre mer. Og løyve er fyllt av øtta. Og kjenslig er omkring det var gåer nok. Og du røyner at vinna og ha oppe på frelsene. Hin møvelagen er at du sier gåversk nytta ønske. Gåversk er at han er blitt frelster. Det er nytta ønske åren. Til å røyne at gjøre alt mulig for at det skal være gåer nok for gode. Til det eneste som er godt nok for gode er Jesus. Og hans verk. Og krossen. Og bare vi at sutja det som Jesus har gjort, og du trust av ham, vil du gå nok for gode. Unge verk. Unge måte oppføre seg på, for at føre til inn i et forhold ved gode, hva god sier, du er rett forstørt. Du er bare rett forstørt. Gjør det rett ved god ved å trykke av Jesus Kristus og det verset som han gjør det av Golgata krosset. Jødedommeren og kristendommen skulle ikke blandast. Lovlæra og frelse som Kristus gjør skulle ikke blandast. Det er Jesus pluss ikke annet.
Og Paulus sier at sjalt tryggvande som kommet til tryggv, som har hattar, kunne allikevel fedle ut i hattar at, kanskje burde jeg røyne gjørst meg. Kanskje for Jesus var bedre ved meg, da Gud var bedre ved meg hvis vi røyne gjør et mulig ting, og er strøyest ved å gjøre versk, og i egnar kraft. Og Paulus sier, det ikke rævligt å strøyest at livet til et andre liv uten hele andan? Og det eneste østlige det som man kallar for verskholdsens, det alt være bare utrolig ringer avvøkster, og i stedet for gåer avvøkster. Så la meg gjøre deg noe tema, Arne Gjevest, og i Galaterbrevnen, bare helt kjøtt. Vi får komme inn og ødelse temaene. Først det avværingen om avleggingene av å vente seg fra sannleggen. Og den avleggingen treldommer, lovlæra, som sier at det er men plussversk. At det frelsa, men det fengehus. Hitt temaet versk Jesus pluss ønske anna. Det frelsa. Som det frelse. Frelseleier, eller frelseleier til frelse fra dome lovarener og bonden syndarener. Det frelsa. Det er løster fra den bonden og den klon som Satan har sett ut til. Og ved deg Jesus vi til rykt urater. Og Jesus sier det frelser. Det er fri. Et annet tema i som brevnen til at frelse betyr ikke til at lov så ønsker hever sida, og vi kan bare late og liva som vi vilja. Men et likere ord vi brukt i Galaterbrevnen, og det lov Kristus Vi får bruke tøye på å vise hvordan Nye Testament lærer. Vi er ikke under lov Moses Og jeg tror vi er ikke under lov Moses langer. Det betyr ikke at vi så ikke under negre lov. Men vi er kommet inn i en nødja lov, som grunnet av til frelse, som et lov Kristus som viser oss hvordan vi skulle leve akkurat antallet liv. Et annet tema i Hesun brevnen at antallet liv skal livas i heilige andan. Heilige andan vi så nek lustre i som brevnen, for vi bruker nek tøy at ta seg om alle trojentene, og eisen nek om heilige andan. At livet utan heilige andan, altså at livet til andre livet utan at fyldes vi heilige andan og leier til versk holdsens, vi får komme til det, som østlig av røyna, men alt mislukkast. Men andre livet vi heilige andan avvøkster andans, som god skaper i okken. Og ta vi det fyllt av heilige andan, så fyrt det så rent praktisk i okkara livet, at okkara liv for ei kjennes av karlaika og av omsorgan fyrir kvaren øren som vi genga og gjøkken livet saman. Så kan du spyrja spurningen, men hvordan underviset her i livtene? Og svære ikke mer helt einfalt. Tog vi fattler rekkelig ut av saman. Det ser annerledes ut okkara døvende gjør det her, men grunnleggende det saman. Vi vender oss så lagt fra sannleikene, og byrja det ivast. Nekv okon ivast vi først i okkar frelse. Jo nu vera frelstur, og vi får strøyas vi røyna gjera godversk, vånande at her får hjelp okna som det bedre, men kjenslene her blir vi vera. Jo god nok et litt. Vi frels, men vi gløyma frelse som frelsan har sett okna ut i. Som gjør det at vi ikke kjenner frelse rett, så får vi ut av frelse som skreft frelse, som vi misbruker frelse til at vi fører akkurat som vi vilja. Og det blir verskholdsens, og det blir synd, og i stedet for hele leika. Vi lever ikke sammen med hele andan. Og tog sant av en mengde spyrjande hvor vi ikke bare avvøkst andans. At lære å genga vi hele andan, er et av tog som vi får bruke tog og på.
Vi stannar mängan spyrjande om den karlaga och ta omsorgan som vi har för kvarn ören som sankomma som folk. Hvordan kunne vi være bedre ved hver annan? Hvordan kunne vi ha mer omsorgen for hver øren? Hvordan kunne vi være mer autentisk og mer åpen om okkara styrker og okkara veikleikar? Hvor vi det ikke det? Hvor vi så oekta? Hvor vi så kald og kynisk mot hver øren ofta? For å ta seg om til at til kanskje tog jeg vil ikke ha fengt bådskapen og ikke ladre bra. Og til seg, vi spør meg en gang hvor det er så tungt at livet som en tryggvande og i samfunnet og i det. Og jeg tykker svære til det er det at vi blir vi at halte at vi er fører borgere. Men det er vi ikke. Vi er borgere i en øren sted som er det rydde gods. Til dere første borgerskaper. Og så har vi livet i realiteten av tog borgerskapen og i realiteten av det førske borgerskapen. Så får dere livet gjøre utrolig mån i dere samfunnet. Hatt det noen av de tingene som Omma nevnte for meg i breven. Ikke i hesten åren, men 18-4. Dessa ristande skriftene var en kærlagsfull kvinna som døg av 5 år gammel som yngste meg alt det beste i livet. Og så skulle vi tega Galaterbrevet til okkon i det og hette Are og vite at vi har en elskende feir i himmelen som yngste okkon alt det beste. Og han skriver okkon et brev, faktisk 36 brev ett av timen ikke later brev. Måtte Herren sikna. Så et år. Til svært.